Helseminister Jonas Gahr Støre vil, som vi har hørt i dag, legalisere røyking av heroin for å få ned tallet på overdoser. Han trekker også frem Trondheimsmodellen innen rusomsorg med eget overdoseteam som et vellykket tiltak i kampen mot overdoser. I fjor var det ca. 300 personer som døde av overdose i Norge. Kun 7 av disse er registrert i Trondheim. Vi jobber forebyggende. Og vi har et tett samarbeid med AMK-tjenesten, og vi rykker ut på overdoser, og vi følger opp overdoser i ettertid. Hovedforskjellen fra andre byer er at samtlige 7 ansatte er spesialsykepleiere, som alle jobber oppsøkende ute i felt. Sist november var helseministeren på besøk. Nå trekker han fram Trondheimsmetoden som et godt eksempel i kampen mot overdoser. En viktig møteplass er Frelsesarmeens dagsenter. Over en matbit pleies kontakten med brukerne. Denne mannen har brukt heroin i 23 år. Han mener helseministerens skryt er vel fortjent. De gjør en helt fabelaktig jobb. Uten dem så tror jeg nok jeg har hatt flere dødsfall i byen her. I dag ble det også kjent at Gahr Støre vil legalisere røyking av heroin som et ledd i kampen mot overdoser. Vi synes at det er et godt forslag, og vi støtter det. Overdosefaren vil synke betraktelig, altså. Så dette kan gjøre deg tryggere for deg? Absolutt. Denne gutten røyker heroin. Når du røyker den, så holder du sånn. Lager en løype. Helseminister Jonas Gahr Støre vil at dette skal være lovlig i såkalte sprøyterom, fordi det er tryggere enn å sette stoffet rett i blodåra. Når du bruker heroin med sprøyte, så tar det 10 sekunder før du har full virkning. Da slår virkningen sånn inn at den kan lamme åndedrettsorganene og hjertet ditt. Men hvis du røyker heroin, så tar det opp til 10 minutter før du har full virkning. Og det er omtrent som å gå fra sprit til øl. Så selve virkestoffet går så mye saktere inn, altså du kan få en overdose av sprit, men prøver du med øl, så sovner du før du kommer så langt, og sånn er det også med heroinrøyking. Rundt 300 personer dør av overdose hvert år. Forslaget til ny lov er ment å redusere antallet, men motstanderne mener at effekten kan bli det motsatte. Hvis du skal røyke heroin, så bruker du 2 eller 3 ganger så mye heroin for å få samme virkningen og ta mye, mye lengre tid. Det dette her kommer til å resultere i er at det er flere som begynner med heroin. De begynner å røyke heroin, så går de videre over til å sette heroinsprøyte.